Ja, jeg ønsker dere hjertelig velkommen da også. Det er veldig artig å stå her nå foran et samlet Trøndelag, selv om vi nå arrangerer det her for sjette året. Så er det jo da noe som under en felles fylkeskommune, selv om Trøndelagkommunene har vært med i flere år. Vi har arrangert det sammen. Så jeg skal ta for meg mobilprosjektene og bredbåndsprosjektene. Og har en agenda som ser slik ut. Hovedfokuset vil jo bli på bredbånd. Så vil jo da også bli brukt litt tid på det som har med hvordan vi bygger ut mobildekning. Hvordan vi gjør det i fylkeskommunen. Når det gjelder organiseringen vår, så var jo Erlend inn på det også. Vi er jo da blitt flyttet, kan du si, fra det som før i et regional utvikling. Nå ned inn i samferdsel. Kanskje velkommen, Jon. Det er ledige plasser foran deg, hvis du vil sitte fremst da. Skøyen kommune er jo en kommune som er i størst vekst, så de må sitte forrest. Vi har blitt flyttet inn i samferdsel, og der har vi jo flere seksjoner. Det er jo selvfølgelig sjø og vei og kvalitet, og mobilitet da, nederst her. Der er vi 9 stykker. Og det er der ansvaret for digital infrastruktur er plassert. Men dermed ikke sagt at vi ikke skal samarbeide med andre. Vi har fiber til ferjeleiene våre som et prosjekt. Da samarbeider vi internt i samferdselsavdelingen om det. Vi har pendlerkontoret som Erlend snakket om. Da samarbeider vi med plan og næring på det. Så det er flere ting her hele tiden. Vi velger på en måte hvem som skal være med oss i prosjektene. Også selvfølgelig eksternt. Men hovedansvaret ligger jo her da, med en Erlend Solheim på toppen. Digital infrastruktur. Vi er jo bundet opp i strategien vår som vi skal utforme og få besluttet politisk før jul engang. Så vi er også da i bakhodet den regionreformen og det såkalte ekspertutvalget nå, som har skrevet der. Men det er klart det som står inni der, det synes vi er fornuftig. Og det er i henhold til de innspillene som vi ønsker å få den koordineringen av ansvaret tilbake. Altså at fylkeskommunen har et totalansvar for tilrettelegging av bredbåndsutbygging. Og det innebærer forvaltning av tilskuddsmidler som prioritering og gjennomføring av utbyggingsprosjekter. Så det er det ansvaret vi får og tar. Nå er jo denne ute på høring, så det er jo ikke besluttet sånn sett enda. Men det gjenspilles jo nå, og det er både en Torstein sa fra NKOM, og det er også samferdsel sier, så det er veldig likhet mellom det som står i del 12 i denne, og det som er strategien vår, og det som blir handlingsmønstret fremover da, på utbygging. Saksa litt fra punkt 12 i regionreformen. Her er jo også det tallet som ble nevnt av NKOM, nesten 150 millioner. Det skal bidra til utbyggingen der de kommersielle aktørene ikke er de ikke finner lønnsomt å bygge ut. Og vi har da et koordineringsansvar for den utbyggingen. Det står jo av digital infrastruktur, så jeg tolker sånn at det innfatter også av mobildekning. Vurderingene til utvalget, de mener jo at fylkeskommunen bør ha et totalansvar for den tilretteledningen her, og at da utbygging av bredbånd overføres til fylkeskommunene i sin helhet. Det vil være prioritering og fordeling av midlene her. Står det også da at nåværende ordning virker unødvendig tungrodd? Ja, det kan vi for så vidt være enige i, og vi ønsker å dra den videre med å gjøre det så lite byråkratisk og så enkelt som mulig da i Trøndelag fylkeskommune når det gjelder å få gjennomført sånne prosjekter. En nøkkelfaktor her blir samarbeid og det blir dialog. Og det skjemaet blir veldig forenklet, selv om vi vil kjenne igjen en del av punktene fra forrige søknader, så er det på en måte på langt nær ikke samme kravene til dokumentasjon. Men vi skal følge retningslinjene og det som er gitt der. Så er det de tallene da, som en Per Olav stusset litt på selvfølgelig. Han snakket innledningsvis her. Ja, vi stusser veldig på dem vi også. Og hvis vi begynner å se litt på dem, her er jo da statusen i Trøndelag. Uten satellitt og uten satellitt og mobil. Det vil si uten satellitt, der er jo mobilt bredbånd tatt med. Nå er tallene her fra fjor, så er det jo fremdeles skilt på fylkene. Mens vi ser her på 30 megabit, så ligger jo den med mobil på 74% og 82%.
Hvis man tar bort mobildekningen, så øker det til 86-90%. Så klart det har stor innvirkning på antall husstander som mangler bredbåndet der da. Enten om det grunnleggende, eller da neste generasjons bredbånd, såkalt NGA. Så ser ni også fiberkapasiteten her. Så jeg må si at også de tallene her tar jo ikke hensyn til det som under utbygging, eller ferdig utbygging, men ikke rapportert inn, eller planlagt utbygging, eller kommersiell utbygging. Så sånn, det ligger en del tall bak her som vi ikke vet, da, som innvirker på prosentene der, som ikke kommer til uttrykk for neste år enda. Vi ser på kommunene, da, gamle Sør-Trøndelag først. Så hvis vi ser på 10 megabit over her, så er det jo da, her er jo da med mobilt bredbånd. Så ser vi at det mange som ligger veldig høyt her, og det kan vi være veldig mye uenige hvis vi vil. Men så, jo lenger til høyre du kommer, da, så er selvfølgelig tallene helt annerledes. Så den der sier vi et mer riktig bilde, fordi at vi regner vel ikke, Torstein, at mobilt bredbånd skal gi helt opp i 30 i tallene, tror jeg, i det her. Den ligger vel på rundt 10-12 en plass, så her er vi ikke mye uansett. Ja, den vil gi det, men jeg vet ikke om det er med i tabellene her, når det regner ut. Ja. Vi ser for eksempel Agdenes her, da, som ligger på 2% på 30 megabit. Vi vet at vi har bygd ut hele den kommunen, så er 30 megabit tilgjengelig overalt, det, minst. Så det er jo mye, det er mye her som vi, altså det er viktig å være klar over når vi skal velge ut områdene, at vi begynner å ikke velge ut områder som er under utbygging. Så vi må ha dekningskartene i bakgrunnen, så må vi også ha oversikt over hva som er under utbygging, både i forhold til tilskuddsprosjekter og kommersielle prosjekter, så må vi vite også hva som er planlagt. Så det er veldig viktig å snakke da, med aktørene underveis, leverandørene. Tilsvarende i Nord-Trøndelag. Ser veldig fint ut her. Ser tallene endres ganske mye. Her ser vi at det er kommuner som står på 0% da, på 30 megabit. Mens vi vet jo at i Flatanger skjer jo prosjekter under utbygging. Så ja, vi må forholde oss til det, men vi må også tenke på hva som skjer i praksis. Litt eksempler her da, det som jeg sa, det vi må ta hensyn til. Prosjekter som er ferdig bygget ut, men ikke registrert. Det kan jo være koblet opp masse kunder på fiber, for eksempel, men det er ikke rapportert inn, ja. Det kommer ikke inn i rapportene før neste år. Så vet vi også at det er tall der som aldri blir rapportert inn. Hvorfor står Rissa kommune, da, gamle Rissa kommune, på 0% på fiber? Vi vet at det er en drøss fiberkunde der. Så det er en del sånne ting. Agdenes har jeg nevnt, sant? Så det er OT, altså offentlig tilskudd, OT-prosjekter under utbygging. Det kan jo være både egne prosjekter, også NKOM-prosjekter. Er det noen som er planlagt, som har fått midler til, som ikke er lyst ut enda? Hva med kommersielle prosjekter? Hva med planlagte prosjekter? Så er det tabellene, da. Det vi driver og jobber med nå, som vi trenger hjelp til av dere, det er å få omgjort disse tallene her og satt dem inn i et regneark som sier litt mer. Eksempelvis her, Tydal kommune. 100% dekning på 10,8 i henhold til tabellen her. Og 48 og 1. Her er da i henhold til dekningsoversikten fra 2017. Men så må vi ha litt mer også. Pågår det utbygging, besluttet utbygging? Og hvor? Ja, det pågår utbygging i Hillemogrenna. 9 husstander, og hvem som gjør det. Dere må vi få inn i oversiktene våre. Og dere må vi ha hjelp til fra dere i kommunene for å få lagd denne oversikten her. Jeg skal si såpass om meg selv, etter 10 år i Sør-Trøndelag, så har jeg ganske god kontroll på Sør-Trøndelag-kommunene. Så jeg har litt kontroll i de gamle Nord-Trøndelag-kommunene. Det er spesielt der jeg trenger hjelp da. Og Ola kommer til å være med på det arbeidet her. Skjønner dere forskjellen? Det er kanskje det aller viktigste, så vi må ta tak i noe i første omgang. Så vi sier at bildet kan være helt annet. Så vi må bevege oss da fra de offisielle tallene her, og ned til en reell oversikt hvordan situasjonen er
i Trøndelag. Så må vi hjelpe også av av leverandørene selvfølgelig, til å fortelle oss også hvor de driver på hen med kommersielle ting, hvis de vil gjøre det da. Det er alltid de vil gjøre det, men hvis vi holder litt for oss selv, så vil de kanskje gjøre det. Står jo litt på nettsiden der og sånn da. Så litt om strategi, prosesser og gjennomføring. Vi jobber jo nå med strategien og planene, men det overordnede er som det står, at vi skal bygge ut mest mulig bredbånd. Til alle, overalt, alltid. Som ble sagt her over Erling. At folk, bedrifter, husstander, skoler, de som trenger det, får tilgang til de tjenestene som er nødvendige. Og utbyggingen vil foregå som en del av de Nkom-midlene som vi får tildelt. Eller også av prosjekter utenom. Prosjekter utenom kan være prosjekter som er finansiert av kommunene helt på egen hånd. Det kan være prosjekter som er finansiert i samarbeid med fylkeskommunen og kommunene. Det vil si midler som vi nødvendigvis ikke bruker på, eller som heter overs ved Nkom-midlene, kan vi bruke til egne prosjekter. Og det vi jobber med nå, det er altså Nkom vil gjøre en sak ovenfor ESA for å få notifisert eller få en gruppeunntaksmelding for hele Nkom-runden, eller Nkom-prosjektene. Vi kommer til å gjøre tilsvarende nå for hele Trøndelag, et gruppeunntaksmelding for hele Trøndelag, opp til 30 millioner for å gjennomføre prosjekter utenom Nkom, for en felles innmelding der. Og det skjemaet med vedlegg er allerede sendt inn til Nærings- og Fiskeridepartementet til gjennomsyn. Så skal vi legge ut det. Og det vil gi oss en mye større handlefrihet å gjennomføre egne prosjekter. Da vi da kun trenger å sende en liten sånn rapport når prosjektene da er kontraktfestet ettertid. Men vi følger akkurat samme kriteriene for utbygging. Kanskje kommer vi til å bruke akkurat samme skjema nå, som vi gjør i Nkom. Og så bygger vi ut på den måten nå. Men det vil foregå fortløpende, mens Nkom-prosjektene vil følge hjulet som er da. Men det vil bli penger til over, så vi må bruke dem også. Kommunene har jo mye penger nå, det er fullt med penger. Så det var litt sånn som vi tenker her da. Vi tenker dialog. Jeg vet enkelte fylker sier at vi skal bruke regionalforvaltning.no. Men da mener jeg at da kommer vi ikke noe videre i det å redusere byråkratiet. For at regionalforvaltning.no er et tungt verktøy, og det er ikke laget for dette som vi jobber med. Så jeg ønsker en mest mulig dialog og samtaler, så vi finner ut dette sammen. Og så kan vi også sette oss ned og se på hvordan vi skal fylle ut skjemaene sammen. Og da at samarbeid og dialog skal være en foretrukne arbeidsmetoden. Det er mitt ønske. Jeg har kjent å invitere nå til en workshop på Mitt Salt for lenge, der vi skal starte med arbeidet på dem som ønsker å søke nå i første runde. Vi kommer til å se prosjektene i sammenheng, og vi tar ansvaret for utlysninger, felles utlysning, i samfunn med gjeldende regelverk og retningslinjer. Veldig godt vant med å gjøre det der. Og vi kan også lyse ut prosjekter som er Nkom og prosjekter som ikke er Nkom, så lenge at vi spesifiserer det i kunngjøringen på Doffin, så det er fullt mulig å gjøre det. Det gjorde vi sist nå. Men så er det med politiske vedtak da. Det vet jeg ikke så mye om ennå. Så det er klart det kan komme ting der også, som sier noe helt annet. Nå sier jo denne regionreformen litt om akkurat dere der, for det er noen kriterier inni der også. De sier jo det at hvertfall så er jo det med nivå som dette skal legges på, det er jo ganske godt beskrevet og bestemt, det er jo fylkeskommunen. Men så sier det litt om politisk handlerom, kontra det med at det er ganske strenge nasjonale føringer på hvordan pengene skal brukes, som gjør at det kan faktisk gjennomføres alle prosjektene rent administrativt. Men det vil jo være en prioritering her,
Og vil da politikerne ha noe å si om det, sånn i fylket, det vet jeg ikke enda. Men jeg skal i hvert fall snakke litt med meg neste uke, så får vi se. Så får vi se. Men vi kan bare si det, det er min, vi kan liksom ikke, men jeg kjører jo på for det. Det dere kjenner jo meg, jeg gir jo gass uansett. Så får de da rett meg litt da, hvis de mener at de skal gjøre det på en annen måte. Yes. Vi skal ta med oss den gode erfaringen fra tidligere Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag i det videre arbeidet. Det synes jeg er kjempeviktig. Og Ola, vi snakker mye sammen. Det er jo litt oppsummering av det han Torstein sa da. Men for å dra det litt ned på fylkeskommunen, så vil det være en forenkling. En veldig, veldig grei forenkling også. Så det vil jo bli oppsummert, kan jeg si, det som vi søker om, vil jo bli samlet oppsummert i en søknad inn til NKOM, eller en, hva har vi kalt det? Ikke søknad, men en, ja. Så det vil jo dem få av oss. Så det vil jo også si at, at det med prosentandel og 25% lokal egenandel og sånt, vil jo være det av den totale som står i det vi sender inn. Og vi er jo innstilt på at, også men i forhold til politiskene, vi er jo innstilt på at de pengene som er satt av i fylkeskommunen skal brukes inn i den egenandelen, den 25%, og dekke da sånn rundt halvparten av den som vi har gjort før. Det gjorde vi tidligere MKOM-søknader i fellesprosjektene våre. Så av den egenandelen til lokal egenandelen dekket vi halvparten av. Det ser vi på fremdeles. Men det som ikke eventuelt ikke blir oppbrukt her, kan vi bruke på andre ting. Så er vel kanskje denne blitt litt mer diffus nå med 100 megabit da. Jeg vet ikke om vi kan kreve det i kravspesifikasjonen vår, så at det skal kunne oppklares til 100 megabit om 2 til 3 år. Det er jeg usikker på. Kanskje ikke lenger. Nei. Så vi må ta bort den. Vi kan jo be leverandøren beskrive hvordan de eventuelt kan oppgradere løsningen til 100 megabit om 2 til 3 år. Det kan beskrives i tilbudet deres. Så det kan vi gjøre. Vi skal rette oss inn etter ESA, tror vi er avhengig av det. Uansett vi liker eller ikke. Jep. Prosjektmidler som vi har til disposisjon. Det er ca. 8 millioner i rest fra tidligere år. Og det er, ja, jeg vil si at noe er bundet også. Det er på en måte, ja, noe er bundet, men det er jo midler av det her da, som er øremerket gamle Sør-Trøndelag. Så jeg har spurt i Nord-Trøndelag, til det gamle Nord-Trøndelag, en av restmidlene igjen der. Nei, det er fordelt ut, så der er det sånn, per definisjon ikke noe igjen da. Så er det noen restmidler i fylket totalt sett da, det har ikke jeg kontroll på. Men den 5 millionen her skal brukes som egenandeler, hovedsakelig egenandeler, altså lokal medfinansiering. Den 25% skal brukes der sammen med kommunene for å nå den. Men hvor mye eller lite vi kommer til å bruke av det, det vet vi ikke. Det må vi regne på. Det sier den er jo sammen med fylkeskommunen og kommunen. Det er kanskje litt feil å si minimum. Egenandeler for kundene, det snakket vi litt om, men vi synes det er naturlig da. At når det er et visst volym på kundemassen, og de eventuelt da betaler en forhøyet egenandel, så er det helt naturlig at den tas med. Enten om det er da et visst antall kunder, eller sånn som gjort i Inderøy, at alle innbyggerne er med på å finansiere utbygging av bredbånd i kommunen og gjøre det på den måten. Så det er to forskjellige måter å gjøre det på. Skal vi begynne å bruke litt mikrofon da, hvis det er litt spørsmål under? Nei? Ja. Nei, altså det er 25% lokal medfinansiering totalt sett. Og det kan være fra fylkeskommunen, være fra kommunene, det kan være dugnadsarbeid, og sannsynlig også for høye egenandeler. Er det ikke riktig, Torstein? Ja. Ok? For å presisere det helt.
Utbyggers andel får vi ikke lov til å telle inn I den lokale medfinansieringen, men klart den teller jo ganske mye av prosjektet. Av den totale prosjektkostnaden så det en stor andel der. Det vet vi jo. Så litt om kommunens ansvar. Sett fra mitt synspunkt I hvert fall. Vær godt kjent med dekning av egen kommune. Utifra det jeg nevnte I sted. Og herinngjør da, hva foregår av utbygging og samt planlagt utbygging. Last ned dekningskartene. Alle kommuner har fått tilsendt innlogging der. Det skal ikke ha tilgang på å ta kontakt hvis dere ikke får det til. En litt grei måte å laste ned kartene på, også høyreklikke på dem. Og så laste ned, I stedet for å klikke så de åpner seg, og så lagre dem. Høyreklikk, og så laste ned. Jeg har knotet mye mer enn for å si det sånn. Men erfaringen nå I går når jeg satt og tuklet litt med igjen, ved at høyreklikk, laste ned, så går det egentlig veldig greit. Men skal åpne dem først, så vi opplever litt problemer der. Og det jo da tilgjengelig både 10, 30 og 100 megabits kart, da, men nå det bare 10 og 30 som blir mest aktuelt uansett. Men det jo greit å ha 100 megabits kart også. Så det jo først og fremst kommunene, altså dere, som skal være med og påvirke hvor vi skal bygge ut den. Som ser på det. Så må vi også kunne gjøre planlagt utbygging på egne hjemmesider. Vi vil jo ha en felles igjen for egen hjemmeside, men også I kommunens egne hjemmesider, så må det stå. Vi skal arrangere workshops som går på RR. Det jeg snakker om, da, en dialogbasert gjennomføring og samarbeid. Da ønsker jeg å samle de kommunene som skal bygge ut, og sitte og gjøre mye av dette sammen. Og der ønsker jeg også å ha med representanter fra leverandørene, hvis de ønsker å være med. De blir I hvert fall invitert inn. Bidra med markedsføring, det jo I hvert fall spesielt viktig etter at prosjektet ferdig utbygd. At vi får sagt at her har vi tilgang på sånn og sånn og sånn. Få opp kundemassen, det viktig med penetrasjoner. Vi ønsker jo å få flest mulig på nett. Det vil jo være et krav at det skal bygges ut eller være tilgjengelig for 100% på det som bygges ut. Da. Men vi ønsker jo også at antall tilkoblet kunder skal være høyest mulig. Det ønsker også leverandørene selvfølgelig. Arrangere folkemøter. Og så har vi siste som jeg sier litt mer om. Lag en kommunedelplan for digital infrastruktur. Dere som fra kommunene her nå, hvem av dere som har en plan for bredbånd for eksempel? I kommunen, egen kommune. En hånd I været for å se hvem som har det. Eller tror dere har det. Ikke så veldig mange. Noen. De kommer til å kreve det her nå. Eller jeg kommer til å kreve det, helt til noen sier jeg skal gjøre noe annet. For det absolutt nødvendig at en setter seg ned og får en god oversikt på egen kommune, hva det gjelder for noe. Og vi har laget maler til dere, som jeg skal se på etterpå, som sier akkurat hvordan dette kan gjøres. Jeg vet at kommunene har gjort kjempegodt arbeid. Holtålen for eksempel, de jo her, ikke det? De har kjempegod erfaring på det der, og har jo på en måte gått fra å være 0% på fiber til, jeg vet ikke hva det heter, 60-70-80% kanskje. Veldig mye fiber I hvert fall. Så det vi kommer til å si at om det ikke ferdig, så skal I hvert fall dokumenteres at det påstartet et arbeid på å lage da, en kommunedelplan for digital infrastruktur. Tror vi må ta den en gang til. Ja, det Per Morten Bjørgum, fagleder planlegging I Steinkjer kommune. Spørsmålet mitt om det gjennomtenkt at man bruker begrepet kommunedelplan. Bruker man det begrepet, så har man en fastsatt struktur for innhold og behandling av plan, som kanskje I overkant av det som nødvendig for alle kommuner. Ja. Hva bør du kalle den da? Du bør kalle den en handlingsplan eller en politisk behandlet plan. Hva kalt dere I Holtålen? Ja. Det vil funke. Ja. Da endrer vi det. Da det endret nå. Ja. Det sånne innspill som jeg trenger. Så det hørtes litt fint ut med kommunen.
Litt om dekningskart. Ja, her snakker om vi kan laste ned. Er det noen som ser hvor det igjen? Ja. Så frem til at du ikke krangler hardt på å få gjøre det selv. Ja, spørsmålet var om, da, om, da, om fylkeskommunen vil ta ansvar for utlysning, kunngjøring på Doffin, kontraktskriving og så videre. Så jeg svarer ja. Men hvis kommunene insisterer kjempehardt på å få gjøre det selv, så skal ikke vi krangle så veldig mye. Men det kan hende at de kanskje stiller krav om at vi skal gjøre det. Vi har et ansvar der. Er det andre synspunkter på det? Ja. Synes du undervurderer samtidig kommunen til å lage? Ja, men det er meningen å hjelpe dere. Det er ikke noe undervurdering. Du synes du sa at vi kommunen ikke skulle på valg til å gjøre det selv? Ja, nesten. Jeg synes jeg trekker valg. Nei, jeg gjør ikke forløp i hvert fall. Så vi får se. Vi får se. Ja, dere fra Sør-Trøndelag har jo vært, eller fra tidligere Sør-Trøndelag, vi har jo gjort det der. Så jeg synes at de har fungert veldig bra, faktisk. Så det fungerer utmerket. Så, men vi får se, da. Får se. Men per i dag så er det sånn at vi kommer til å ta det aller meste. Det det. Så dere får konsentrere om noe annet. Det er masse annet å drive på med. Her er kartene 10, 30 og 100. Hvor er det henne? Meråker, ja. Ser det dårlig dekning på svenske siden her. Her ser vi kartet på 10, da. Og jeg ser jo at det er da faktisk en god del husstander her som mangler 10, og det er noen i området her også. Ser vi noen oppi her, så ligger det sånn enkeltvis litt her og der sånn. Så ser vi 30 og 100. De kartene er faktisk helt like, og det er kontrollsjekket da, mot tabellene til NKOM, og det stemte helt nøyaktig. Og det vil jo sannsynligvis bety at de som har 30 her, de har det på fiber, siden de også har det på 100. Det er en logisk påstand. Men det vil jo også at det vil være områdene her som er viktige nå da, for eksempel Meråker å se på. I første omgang, de som mangler 10, og så kan jeg se om jeg kan kombinere litt med andre igjen da. Det er selvfølgelig sammenfallende litt her også. Så sånn ser det kartene ut. Og de som er røde, de mangler da den kapasiteten som er på kartet. De som er svart, de har det. Tilsvarende her. Og så vil det også være noen sånne i gråsonen, det er litt sånn usikkert på hva de egentlig har da. Men det er de røde som er viktige for oss da. Og en sånn firkant, den representerer 100 ganger 100 meter. Det vil si at det kan ligge flere husstander enn i hver sånn firkant. Kommunedelplan, her heter det kalt plan for digital infrastruktur i kommunene. Består av to deler, det er selve planen. Og her har vi laget egentlig en mal på hvordan det kan skrives. Og så er det en vedlegg til planen som beskriver de forskjellige tjenestene og tilbudene, nasjonale målstrekninger og sånne ting. Si litt om teknologi. For det vil jo gå igjen en del begreper inni her. Som på en måte vil være statisk, mens denne kan jo være generisk og revideres med jevne mellomrom, hvis jeg sier litt hva som finnes av teknologi og sånne ting. Så dette er jo laget av det nasjonale bredbåndsrådet, og er da et tilbud til kommunene, men den kan også da gjøre det selv, selvfølgelig, lage sin helt egen. Den er sendt ut før til dere, det her. Den er sendt ut alle sammen. Hvis det er noen som ikke har den, så ta kontakt. Så det her ønsket er påbegynt, da. Det arbeidet er påbegynt. Malen er ferdig, ja. Men for å si det sånn at det kravet vårt da, fra fylket er at arbeidet mener påbegynt. Ja. Jeg vil si at hvis en setter seg ned og arbeider med her, så tror jeg han gjør mye på en liten uke, altså. Totalt sett. 30-40 timer. Kanskje ikke så mye, eller. Hvor lang tid brukte du, Olav, når du laget den? Nei, 25 timer. Nei. 26. Nei, 20. Ja.
Men det var ikke noe kontinuerlig arbeid. Det var sånn det gjorde litt sånn her og der. Nå skrev dere områdene veldig nøye av dere da. Så jeg spør seg hvor nøye han skal gå til verks der. Kan jo legge ved kartene, sant, i Frenkom som viser her områdene som mangler sånn og sånn. Det kan jo være nok det også. Så kan jo være en prioritering da, som også kan være behandlet politisk på hva han skal bygge ut først og også og hvor mye penger han ønsker å sette av til det her. Så er tidsplanen da, når jeg forholdt meg til begynnelsen av juni her da, som en Torstein sa, så får vi se hva det blir etter hvert da. Mens jeg skal følge den, så blir det fryktelig tight. Da blir det fryktelig tight. Jeg leket meg litt med noe dato her i går. Og hvis jeg skal klare å komme i mål med det her, så må kommunene velge ut områder som de ønsker å bygge ut og sende inn til oss innen 20. april. Det er 15 dager til. Men da kan det være såpass enkelt som de tar kartet og ser hvor de mangler 10 megabit, mangler 30 megabit, så sender de inn til oss og sier at herre ønsker vi å se på. Det kan være den første biten som dere sender inn, det aller første. For da får vi også en viss mening om hvor stort det er her i Trøndelag, hvor mange som ønsker å søke nå. Det kan være noen som ønsker å vente senere også. Så tar vi en foreløpig prioritering og utvelgelse. Så kan det være hensiktsmessig å da gjennomføre da en workshop med, her på Hell med de kommunene som har sendt inn kart til oss innen den 20. Og da ønsker jeg å invitere med leverandørene også, for da kan vi få tilbakemelding fra dem hva som er under utbygging og hvordan de ser på områdene. Vi gjorde akkurat det der nå i fjor med en 6-7 prosjekt som vi skulle bygge ut og hadde med de viktigste leverandørene da, både lokale og regionale, de lokale i forhold til hvem som var til stede der, og gjennomførte det. NT var med, Telenor var med, Rissa Kraftlag var med, for det var spesielt noen områder i Rissa eller Indre Fosen. Da gjorde vi det her sammen, og jeg synes det var to møter hadde vi. Jeg synes det var to gode møter. Fikk belyst veldig mye gode problemstillinger og la et veldig godt grunnlag for det videre arbeidet med utlysninger der. Så jeg føler det var en del ting som ikke leverandørene ville si så alle hørte på. Da kunne vi ta litt sånn en-til-en-møte, så det fungerte veldig godt. Dialogbasert arbeid det også. Som det er åpnet for nå når det gjelder offentlig anskaffelse. Og da er jo de med den dialogen der, hvis vi får enda mer ferdigstilling av kartene da, under det møtet, så kan også leverandørene begynne å se på noen kalkyler til oss. Og så spørs det om de klarer å få for dem kalkylene da, på en 15, 16, 17 dager. Spørs det hvor mye det er selvfølgelig. Og vi har en endelig prioritering klar 26. mai, og bruker litt av uka for å sende inn til Torstein innen 1. juni. Ja, det står en foreløpig plan da. Da leker jeg meg med noen tall her. Det er veldig avhengig av kommunene nå. Niklas? Hvis du sa nettopp at du kan bare taste inn i dataverktøy, så hadde du med en gang. Ja. Hva vil du da nå? Ja, hva er et reelt tidsperspektiv på det? Det kommer til å være på store prosjekter. Hvor mange det blir. Dess flere små, dess mer tid. Ja. Det vil være store forskjeller på omfanget her. Og derfor også har jeg spurt tidligere her om det er mulig å sende inn i flere runder. Kanskje vil dere ha noe klart, hvis noe må komme litt lenger ut i tid. Så tar vi den nedlagene, her får dere i hvert fall pakket til å begynne med, så kommer det også en ny igjen, for eksempel etter ferien igjen. Ja. Den kan gjøre det, ja.
Ja, det er en forløpig tidsplan, og det er forløpig en tanke som er oppe i hodet mitt bare. Så det kan hende ryr fullstendig ihop, eller at det går sånn halvveis, at det blir en mellomløsning. Men vi må i hvert fall få noe tall på fram nå, og noen tanker, så vi får diskutere det, så vi starter det aller viktigste. For bare litt først, vi er jo på hælene, sant, allerede nå, men det som også er kjempebra med nye løsninger, er at det er forutsigbarhet i arbeidet. For vi vet at vi kommer til å få noen penger hvert år. Og ikke avhengig av en voldsom søknadsprosess i alle kommunene, som må sendes inn og hit og dit og til dem, for å da eventuelt kanskje få noe penger. Nå vet vi, nå får vi noe penger hvert år. Så når vi er ferdige her nå, så kan vi allerede begynne, når de nye dekningskartene kommer til høsten nå, så kan vi allerede da begynne jobben. Ikke vente i april som vi gjorde nå. For nå måtte vi vente. Og derfor er jeg kalt inn på en samling her også, med såpass tidlig frist, så jeg må komme i gang. Men til høsten så kan vi allerede starte da, når dekningskartene er klar, begynne å jobbe med områdene allerede da. Så når da statsbudsjettet kommer kunngjort på nyår igjen, så er vi nesten klar, i hvert fall veldig godt på vei da. Skjønner dere hva jeg mener? Yes. Jeg er enig i det, mm. Men jeg mener at det må jo forankres i virkeligheten. Ja, det var ikke noe god stemning da jeg satt og skrev dataen her i går, altså. Oppe i hodet mitt heller. Men det var veldig ambisiøst, men det må liksom starte. Og så kom det litt det som Torstein sa, at det kan bli endring på det. Vi ønsket jo egentlig september. Vi får se, men kanskje, derfor spurte jeg, kanskje kan vi gjøre det i flere runder, så vi får til noe i hvert fall. Så er dem i hvert fall sendt, og så tar vi flere etter hvert. Yes. Men vi vet at noen har det, det er derfor det er avgjørende for mye om vi kan gjøre det i flere runder. Men så kan vi få lengre frist da, men så skjer jo... Nå er jo negativt det regner med en gang, og det er greit, jeg tar den. Jeg var negativ til den selv da, men jeg må prøve seg litt da. Hvis vi kjører på nå, og så får vi i hvert fall starta, så ser vi når vi kommer ut der at denne rekker vi likevel. Da sender jeg selvfølgelig en søknad inn til Torstein og sier at vi må ha lengre tid. Så får vi sikkert lengre tid også. Eller at vi får da en aksje for å levere noen som er start. Guttorm. Jeg synes det var bra, ja. For at det er noen takk. Som har planene ferdig også. Det kan være. Alle som trenger å starte nytt. Nei. Det vil sikkert være noen som har søkt om midler før, i den tidligere ordningen som ikke har fått det, som kan bruke det nå. Helt klart. Så kan jo Inderøy være med igjen neste år, da. Da har vi veldig god tid. Ja, regner med det skal få lengre tid. Yes, spørsmål så langt har vi jo vært gjennom da. Andre ting. Det jeg skal ta etterpå nå er mobildekning, så kan ta noen spørsmål da. Vi skal bruke litt mikrofonene som jeg sender rundt til dem som skal, så vi får dem med på tape. Send dem bakover du. Skal vi se. Ja, Atle Horn, Stjørdal kommune. Jeg har bare et spørsmål om disse dekningskartene til Nkom, for tidligere så har det vel vært sagt at de er unntatt offentlighet, har det ikke det? Står vi sagt, jeg har vært litt i tvil selv om dekningskartene nå. Du sa de var tilgjengelige på hjemmesiden, men er det sånn at leverandørene kan få se dem? Har de tilgang på dem selv? Jeg tenkte mest på den der kommunale handlingsplanen, eller plan for bredbåndsutbygging, om vi kan legge dem med der. Mm. Nei, før så var det, mens de ligger tilgjengelige på hjemmesiden via Nkom nå, så er de tilgjengelige for alle, og da er det jo greit. Det skal vi finne ut av. Lenge bak der, send den bakover. Mikrofon. Ja, Joar Pynten til marked. Mitt spørsmål er egentlig, vi får jo den henvendelsen som utbygger fra husstandene og kommunene som har dårlig dekning. Mm. Og vi mangler egentlig en oversikt over de kontaktpersonene i de kommunene som vi kan henvise videre til. Mm.
Jeg har jo spurt deg og Pål Magnar noen gang, og det skulle vi gjerne ha hatt. Ja. En oppdatert oversikt. Det er veldig bra for oss. Vi har, jeg har på de aller fleste. Hos noen så har jeg bare postmottak på noen kommuner. Så det er telefonen du ønsker da, eller hva er det som er? Nei, helst mailadresse for å sende dem videre. Ja. Hovedsakelig mailadresse. Det har vi. Det kan vi få. Og så Trondheim kommune er jo ikke noe aktiv her da. Det har vi snakket om før. Jeg vet du bor på Jonsåtene. Andre spørsmål? Ja, det var til det med den områden som skal defineres etter hvert. Det er jo denne med at det er to grenser på vi som ut og går, det er både 10 og 30. Og innenfor områder som kan være naturlig å se som ett, så kan det være begge typer. Altså, det kan være noen som mangler fullstendig, altså de har grunnleggende bredband, men det kan jo være dem som da er innenfor 10-30. Det ble sagt litt om hvordan det burde prioriteres. Hvordan tenker vi rundt det med tanke på vekting og sånn? Nei, så det som er utfordringen der er jo på en måte at man må finne ut hva de, på dem som mangler 10, hva de koster. Og hva de som da har 10-30, hva de koster å bygge ut. Og så må det da, vil det jo på en måte bli oppsummert i en totale innmelding av våre SM, akkurat det der. Og det kan jo være også en utfordring i forhold til å få flere runder sånt, på innstillingen av våre SM, akkurat det der. Det var det jeg tenkte på. Så dette med egenandelen også, ja. Vil jo kunne være et problem også. Mm. Og andel midler som går til de som ikke har. Mm. Så, ja. Hvis jeg kan følge opp det da, for at da kommer jeg tilbake til det spørsmålet som gikk på det med størrelse igjen, og så er det noen begrensninger nedover i størrelse på prosjekt, for at det du kan løse på er å ha forskjellige søknader innenfor samme område, ikke sant? Der du plukker ut dem som har mangler grunnleggende, så har det som en egen søknad, og så tar du resten som en tilleggssøknad på et vis da, med en mindre prioritet, men likevel. Nei, det er jo ikke noen nedre grense, sant? Men hvis det, man må jo se litt fornuftig da, og så er to husstander som vil koste en million å bygge ut det, så er ikke liksom det vi jeg er så veldig glad for da. Altså når vi ser at det begynner å bli kost mange hundre tusen for, per husstand, for eksempel med fiber da, så spørs det om kanskje vi må se på en alternativ teknologi der da. Nå er fiber det foretrukne uansett, vil det være. Men vi har jo valgt andre løsninger, og det er valgt andre løsninger i kommuner da. Spesielt på radio, som varer da i 5 år eller 10 år. Så må vi se hva som skjer på de årene, om det da får frem fiber dit, kommer noe fiber, eller om at det skjer noe i forhold til trådløs teknologi på sikt. Da. Takk. Og svaret var egentlig nei. Flere spørsmål? Ja. Det er siste fra Inger, ja. Kan du svare på det Nonsen ikke vil ha svar på, om du vil se litt på dere og gi poeng for at dårlig opplastningshastighet? Vi kan ikke gjøre det. Vi kan ikke se på det med opplastningshastighet. Vi må forholde oss til kriteriene som de er. Vi har ikke lov til det, rett og slett. Hva er noe mer? Flere? Da skal jeg ta litt om mobildekning. Akkurat kvarter igjen til neste skal på her nå. Måten vi har gjort dette på i gamle Sør-Trøndelag, er at vi har gjennomført da, noe som kalles Haga-modellen. Og kort fortalt så er det det at fylkeskommunen og kommunen, i samarbeid med teleoperatørene, i praksis Tele og Telenor, bygger det sammen. Bygger sammen, men kommunen, fylkeskommunen, sørger for at det blir satt opp mast og hytte, og framført riktig strøm til hytta. Og så kommer da leverandørene inn, Tele og Telenor, med sitt utstyr kostnadsfritt. Og det er all hovedsak kommunene selv som bestemmer hvor de ønsker å sette nye basestasjoner. Nå er jo da dekningen i Trøndelag relativt god på mobildekning, men det er fremdeles områder som må forbedres, spesielt relatert til veistrekninger, hytteområder og friluftsområder.
Vi har også tatt en ledende og koordinerende rolle i arbeidet her, og den såkalte Haga-modellen. Og vi har nå hatt en rammeavtale som har gått ut, og den blir da, vi har gjennomført en dialogkonferanse med leverandørene på det der. Og vi skal ha en ny rammeavtale på plass, både med dels oppføring av hytte og mast og helikopter, nå på vårparten. Så vi fortsetter da. De tallene jeg fikk av, av Telenor her forleden, sier jo det at befolkningsdekningen i Trøndelag ligger på det tallet der, opp mot 99. Mens arealdekningen ligger litt lavere, og det tilsvarer det ganske likt også for Telia. Vi får kanskje litt om det senere i dag også. Så jeg vil jo si at det er hovedsakelig arealdekningen vi har jobbet med, men selvfølgelig hvis det er områder der, der det er fastboende som mangler mobildekning, så vil vi jobbe med det også. Og på dekningskartene her, så er det om noe teknologispesifikk, så vil vi jo ha da forskjellige farger for henholdsvis 4G, 4G+, 3G, 2G, og der det hvitt der mangler dekning, så er jo kartene der også litt optimistisk da. Så er jo det her for mange ikke en realitet lenger, for det har kommet noe som heter Wi-Fi-tale. Det vil si at han kan med riktig telefon, abonnement og operatører da prate sømløst over Wi-Fi-nettet i huset sitt, eller på jobben, eller på hytta. Så det å henge ut gjennom vinduet for å få dekning, det trenger han kanskje ikke gjøre lenger. Jeg har prøvd det her helt ned i 200 kilobit da, på en dårlig DSL-linje, 200 kilobit, og det fungerte helt fint. Han skjønte ingenting, han oppi, det var faktisk oppi husdalen da. Du var jo med inn i det når vi gjorde det. Han skjønte ingenting når vi stod i huset her og ringte samtale inn til byen da. Men det gikk helt fint faktisk. Så har han da høyere inn i oss, så går det jo bra. Det ble litt trøbbel med tekstmeldingen faktisk, for han krevde litt mer. Men tale, Wi-Fi-tale, fungerte på helt ned til 200 kilobit. Og derfor er vi litt forsiktige med å bygge ut i, og bruke mye penger der det er mye husstander. Men det vil bli vurdert, ja. Så ser vi det at innledningsvis, når vi startet med prosjektene for 6-7-8 år siden, så var det et talebehov. Men nå har det gått over til å bli et mer databehov. Så vi er vel borte her en plass nå, vil jeg tro. Om vi får noen gigabit enda på 4G+, 4G++, det vet ikke jeg, men selv så er det målt helt oppi 300 megabit i hvert fall på 4G-nettet, og det er jo kjempebra. Og talen går jo også over 4G-nettet, altså IP-basert, så mer og mer vil jo bli IP-basert og sømløst sånn sett. Så taletrafikk er også egentlig da i praksis blitt datatrafikk. Så det er jo bredbånd i det her også, faktisk. Men både snakke og bruke data på. Nails da utbygging av mobildekning, så er det flere måter det kan skje på. Det foregår selvfølgelig en kommersiell utbygging. Det foregår masse oppgraderinger til 4G og 4G+. Det er noen som bruker anbud da, og gir offentlig tilskudd til utbygging av mobilprosjekt. Og det finnes rene samarbeidsprosjekter med for eksempel innplassering i eksisterende bygg. Og så er det den Haga-modellen som vi benytter. Oppsummert på den, så bygger jo kommunen og fylkeskommunen mast og hytte og fører frem strøm. Så er det spesielle hytter og spesielle master som vi bruker her. Minimum 30 meter. Kommunen vil stå som eier av hytte og mast. Og vi har da i buen her en avtale med Telia eller Telenor som installerer radio- og transmisjonsutstyr. Da kostnadsfritt for kommunen og fylkeskommunen. Plass til 3-4 operatører. Vi har vel ingen som har flere enn 3 i dag, men det er flere som har 3 operatører i hytta. Også bredbåndsleverandører, altså radiobasert fast trådløs bredbånd. Fylkesmannen er med å finansiere. De har finansiert nå i siste prosjektet 300 000 per kommune, har de vært med på. Og vi har som sagt rammeavtaler på der, så det går ganske fort da. Så vi bygde ut 23 mobilbaser, også noen som en del av bredbåndsprosjektene. Startet et nytt hovedprosjekt nå i høst. Startet litt tidligere nå på våren her med rammeavtalen, og det vil gjelde for hele Trøndelag. Og fylkeskommunen har satt av 5 millioner til sånne prosjekt. Fremover. Ja. Jeg lurer på hvorfor du ikke har noe avtale med Mais. Enten
Ja. Du, jeg har til og med vært og besøkt ICE, og de kjenner veldig godt til måten vi bygger ut på. De var her i, forfjor, så var de til stede her, og inviterte dem hit nå også. Vi inviterer dem inn på alle sånne prosjekt, men de svarer ikke på e-posten engang. Så der er ICE da. Men de er hjertelig velkommen hele tiden. De kjenner til det, men de vil ikke da. Men altså, når vi master hytta står der, så er det åpen for alle altså. Det av de 25-26 som er ferdig bygd nå, så er de hjertelig velkommen. Det blir fiber der på plass også, som de kan lese inn på. Så det var ikke meningen å utelate dem, det var at vi får ikke respons fra dem. Rett og slett. Litt bilder her da. Her er hyttemass som er ferdig bygd på Nordskag på Hitra nå. Den er 36 meter, der valgte vi litt høyere, for den er småoppgruvert ut på Frøya. Her er på Sjuråsen i Orkdal kommune, som skal dekke Husdalen under monteringen der. Her kommer hytta og blir flyttet inn, det er fundamentet ferdig støpt. Der står den, og guttene er oppe i masta og tar imot elementene som blir flyttet inn av helikopteret. Her er på befaring i Snillfjorden. Vuttedalen heter den gjennom her. Ferdig utbygg nå. Eller god stund siden faktisk. Her hadde vi med Telenor og også entreprenøren var med på en turen her. Det er sjeldent vi flyr da, for å si det sånn. Vi får ikke fly helikopter hele tiden. Vi fløy opp om Holtålen på tur hjem da. De syntes det var luksus når fylkeskommunen kom med helikopter opp dit. Men unntaksvis vi gjør det. Her er jeg litt bratt opp igjennom, for å si det sånn. Her er vi på befaring i Bjugn kommune. Det er gjennom Nordskogen. Har med radioplanlegger fra Telenor, eller Rellacom egentlig da, men på oppdrag fra Telenor. Vi har med entreprenøren, og denne er ferdig utbygd nå da, som gir sammenhengende mobildekning da, fra Bottengården til Lysesundet. Ja, posisjoner og sånn. Litt fundamentering. Normalt fundamenteres i fjell. Her var det behov for å grave en del mer faktisk, for det var mye løs jord der, løsmasse. Rissa Fevåg, fundamentert på fjell, ferdig utbygd. Her er det Telenor innplassert. Det er innplassert bredbånd.no, fast trådløs bredbånd. Det er innplassert en punkt-til-punkt-radio som tar inn barnehagen. Og Telia har søkt seg inn nå, så de kommer også inn der. Da har vi faktisk fire operatører en måte, inn i den hytten. Salgsjefen i Telia har hytte på Nedskjær, sikkert derfor de har også kjøpt det. Vi gjør noen taktiske valg om hvem man skal ta inn første hytta, vet du. For da vet jeg hvem andre om likevel. Her er en ferdigbygd i Snillfjorden. Ja, hva er det da? Jeg tror det er på Holden skistadion, der også. Rotolia, Tydalen. Skistadion er oppe i Holtålen. Nå er jo ikke utstyret plassert inn her inne. Tidsrammene er her. Når vi har rammetaren på plass, så går vi 2 uker fra vi får forespørsel til mottatt tilbud. Og så bruker vi 6 måneder på maks på å bygge ut hytte og mast, og 6 måneder fra ferdig hytte og maststrøm til det er satt i drift. Det ligger i avtalen vår, alt det der. Her er fra åpningen oppe i Holtålen med Storstads. Vi pleier å ha sånne formelle åpninger da. Så her var jo kommet 4G plussdekning da, og fiber inn til stasjonen og sånn. Kostnadene da, for å si det. Hytte og mast, ferdig oppsatt, klar til bruk, ca. 600 000. Så kommer helikopterkostnadene, ligger på rundt 100. Så er 700 000 for alt ferdig montert. Og så kommer strømkostnaden som en liten sånn spøkelse. For den har variert fra 50 000 til 3 millioner i prosjektene våre. Vi prøver å holde det ned på et sånt... Det kommer ikke noen sånne store, tunge prosjekter mer, tror jeg. Vi må holde det litt ned. Det 3 millioner var over Osenfjellet, basestasjonen der.
Det var langt for å få frem strømkabel. Men de sier ca. 700 000 da. De deles og trekker fra 300 000 som fylkesmannen er med, eller har vært med så langt. Og så deles det som er en på to mellom kommune og fylkeskommune. Så det har variert litt. Noen ganger er flere kommuner med. Det var et prosjekt oppe i Gjøldalen nå, Rennebo kommune. Der så vi jo at den tredje sektoren der kom til å peke inn i Meldalen og et hyttefelt der. Så de også vart ned på en andel. Da. Så er vel ned i en 200-300 000. 125 000 er en tredjedel der. 250 000 på ene kommune og 150 på den andre, cirka. Det er jo gjennom, cirka. Jo, kostnaden var der. Nei, tredelingen var sånn i hvert fall. Ja, så det er tallene ligger der. Så det kan være rimelig prosjekt da. Ja, så en del aktører her. All koordineringen her da, med som står her, det pleier vi å ta i fylkeskommunen. Da. Men så er det også kommuner som har kjørt sånne prosjekter helt for seg selv. De har finansiert det selv, men de har brukt våre rammeavtaler. Melhus har gjort det en gang i hvert fall. De bygde ut igjen der. Hytta, den er jo ferdig rigget. Den flyttes på plass. Så alt av kabelbrue, alt av strøm, varme, kjøling og sånne ting, det er på plass. Så det som Telenor i tilfellet kommer, det er bare skapet her, på skapet med utstyret. Radioutstyret. Transmisjonen er på andre siden av veggen, enten om det er radio eller fiber, tar veldig liten plass. Ja, det som er ferdig utbygd. Vi har noe som er utbygd, vi ikke er satt i drift enda. Så vi avtalefestet noen ting og besluttet noen ting. Og her er jo da prosjekter nå i gamle... Det er jo da i gamle Sør-Trøndelag, men vi skal gjennomføre noe for hele Trøndelag fra høsten av. Det er ikke satt noen frister på innmeldingen der inne, selv om noen har begynt å sende noen ting til meg. Men vi har i hvert fall satt av 5 millioner til det der. Foreløpig. Hva du sa? Det er godt å høre. Nei, altså vi er litt på herdene her også. Utlysningen går naturlig ut i neste uke, og vi får på plass rammeavtaler og sånn før ferien. Så vi er klart å begynne utbygging rett før sommeren og rett etter sommeren. Yes. Rakker jeg akkurat. Spørsmål? Ja. Kan du si noe om kriteriene for å komme i posisjon til å få tilskudd? Og litt om krav til egenfinansiering fra kommunen? Når det er kriteriene, så er det at det mangler dekning. Da. At vi er enige om at det mangler dekning der. Og så er det for så vidt at det er realiserbart å bygge ut det, sånn sett. Også i hvert fall samband dit er veldig viktig. Det er mulig å få samband dit, det må vi jo ha. Kriteriene, eller finansieringen er etter at vi har dratt bort det som fylkesmannen eventuelt er med på, for de har ikke sagt ja til nye prosjekter enda, men jeg tror de kommer til å gjøre det. Etter å ha tatt bort den, så er det en viss sum, den deles likt mellom kommune og fylkeskommune. Så da må vi få inn budsjetttallene først, da, hvor mye det kommer til å koste. Så rammeavtalen vil jo være en fast pris fra dem, hvor mye det skal koste. Helikopter vet vi sånn cirka mye, så vi vil ha et budsjett på det, og så må vi få inn også kostprisen på strøm. Da. Men det jeg kan jo si, normalt sett så er det da likt mellom kommune og fylkeskommune, etter at fylkesmannen sin andel er dratt vekk. Det er strømmen da, som er den variable kostnaden her. Den som avgjør. Yes. Mer? Jeg har husket gode erfaringer med prosjektene her gjennom flere år nå. Så vi ønsker å fortsette med det. Og leverandørene nå sier at de er veldig godt fornøyde med å gjøre det på en måte her. Det er jo ikke småpeng de legger selv, eller? Det er en 700-800 000 i radiotransmisjonsutstyr. Som da dekkes av enten Telenor eller Telia. Nå kommer de fleste inn. Så er det litt sånn avgjørende hvem vi velger først. Da. Hva skriver vi internasjonsavtalen med først? Vi må ha med en leverandør inn i første omgang. Så det varer litt. Annet. Nå er det sånn omtrent 50-50. ICE er jo invitert. Da. Jeg glemmer ikke ICE, de er med. Men de må respondere. Du kan gjerne spark dem litt i ræva hvis du treffer dem. Får en ny marketing før snart. Ja.
Ja. Ja. Reiner, ja. Ja, ja, det får vi se. Ikke noe mer spørsmål om det? Ja, et spørsmål der. Nei, ikke på, ikke på mobil. Vi har et område der kanskje, ti husstander og kilometer vei da. Det er ikke det er mobilnettet, det er men det er jo ganske mye peng på et tid. Det er det et sånt prosjekt som kunne ha vært skjedd. Ja. Vi sier jo ikke nei til å si at skje på noe prosjekt i utgangspunktet. Vi vil skje på alt vi. Det skjer spennende ting på trådløsfronten fremover også. Det skal vi få høre litt mer på løpet av dagen, faktisk. Så det tar vi da. Men nå har jeg sagt litt om bakgrunnen for hvordan vi tenker når det gjelder mobildekning. Men dermed ikke sagt at du kan lyse ut mobildekningsprosjekt på anbud da. Men må vel egentlig lyse ut det som et mobilt bredbåndsprosjekt egentlig. Man kan ikke utgangspunktet få støtte til ren taledekning. Men tale er jo data nå, så det er egentlig greit.